Åh, løs! Fett å spille spill! Samspill. Oi! Hjertelig velkommen til Samspill level 66! Number of the beast. Ja, et sekstall unna. Så er vi der. Så er vi der. Rockymetallens tal. Ja! Vi har hatt en seks påskferie. Kost oss, Max, vil jeg si. Jeg har kost meg, Max. Ja. Aner ikke om dere har det. Det finner vi straks ut av. Hei til alle som sitter og ser på hjemme. Ja, dere som hører på, må jeg bare tro på. Vi faktisk sitter her. Vi er jo, som vi alltid er, i Monsterkjelleren, og det er jo en spillpodcast for de som ikke spiller så mye. Ja, først som ikke jeg har vært der på skikkelig lenge, stemmer det? Ja, det stemmer. Vi har bevisst holdt det her ute. Ja. Vi har termosen din. Klassisk. Ja, den, vi fikk nok av, hva sa du, termos? Ja, vi må bare passe på de som lytter ikke ser. Vet du hva jeg snakker om her? Det er bare en metallflaske. Du må passe på at de som lytter ikke ser. Ja, det er veldig viktig. Derfor vi kommer hele syre i øynene på alle lytterne i løpet av forestillingen. Forestillingen? Ja, dette er en forestilling for meg. Vi er jo fire stykk som vi pleier å være. Du har jo ikke vært her på en stund, kjendis Mikkel Niva. Nå har du jo blitt nominert til Gullrøtten. Hello! Hello med Brojo. Ja, jeg har det. Gratulerer. Stender. Takk for det. Hva er annerledes i livet? Nei, det er vel det er en og annen som sier sånn gratulerer med nominasjon på sånn random folk i butikken og sånn. Ja. Så, det er hyggelig. Men er det da, for det har vi snakket om før, er det da det vi kan godt holde urbane folk sier, hei bro, gratulerer med urbane folk, du snakker folk fra Grønland. Ja bro, gratulerer med nei, det, sånn. Nei, det var utrolig hyggelig at du ble nominert til den prisen. Det er ikke gamle damer, nei. Det er ofte kjærestepar faktisk. Må tenke på bort, eller en går bort? Nei, jeg vil si at de fleste ganger det har skjedd, så er det ofte et hvitt kjærestepar i en snittalder på kanskje 31. Tre år unna. Er det sånn at du da tenker sånn, kanskje jeg skal ta med meg kjæresten min, og vi skal bare smelle på med The Swingers, siden du liksom, de har gitt anerkjennelse allerede? Nei, jeg tenker ikke det. Det er jo sånn, man svinger på sånne svingfester, så stryker man over skulderen på noen. Det er at man sånn, hei, kan jeg være med? Og så, nå har de strøket på din skulder, og så er det opp til deg og du og din. Ja, men det er ikke som, det er ikke som at liksom, hvis jeg møter et kjærestepar, og de sier sånn, hei, hei, fint vær ute og går. Ja, stemmer. Ja, vi er også ute og går. Ok, nå må vi knulle deg. Mikkel, du lukker så mange dører for deg selv. Du tør ikke å åpne de dørene. Nei. Har dere åpnet de dørene, eller? Ja. Til min... Klippesag, limekappe, klippesag, limbakke. Til min venstre sitter Mikkel. Og... Til min venstre sitter Mikkel, og skrått om meg, tvers over Mikkel, så sitter da Peppe Simon. Kongen av Tallinn. Kongen av Tallinn, for du har nylig vært i Tallinn. Ja, i påskeferien. Ja. Med min, Frost, Andersen, Sven. Iris. Ja, ja. Og koser du deg? Veldig koselig by. Ja. Vi var nok der en dag for mye. Ja, for den er jo ikke så, den er ikke så spennende. Og siste dagen, da banket du Siri. Det var dårlig stemning. Nei, men der. Altså, men, skulle du ta til den ekstra shotten? Det gikk rett i huet på meg. Siste dagen, det er jo ikke bra. Nei, men det er jo en veldig koselig by, men det er en veldig koselig gammel, altså gamle by, det er veldig koselig. Ja. Rett utenfor der, så er det jo en gammel sovjetstat med triste mennesker, som søker seg vestover. Ja. Du var på zoo. Jo, på zoo. Det er det tristeste. Vi burde jo ha skjønt at en gammel sovjetstat med et zoo fra 60-tallet, at den ikke akkurat er pusset opp. Nei, og så var det jo morsomt, fordi du sendte meg jo da plutselig, skulle du dele Iber-turen din til zoen, fikk jeg plutselig opp på min mobil, så jeg fulgte med det. Ja, og det gjorde jeg for å vise min Iris at det kunne man gjøre. Ja, så var det hyggelig. Og så tenkte jeg det var hyggelig at du fikk vite at vi var i zoo. Ja, det synes jeg også var hyggelig. Jeg har jo vært en del i Italien. Men estisk Uber, ja, kjempebra, og kjempebillig. Altså Uber? Ja, ja. Og til dere som tenker at dere skal ta massasje, sånn parmassasje, sånn billig parmassasje på den ene thai-massasjen i Kolkata. Hvorfor gikk dere for thai-massasje i Estland? Det finnes ikke noen sånn der viking-Estland inn i Østersjø-massasje. Altså, estisk slåkonerik-massasje. Ja. En av dagene tok vi sånn dyr massasje på spa-hotellet. Hotell-spa. Spa-hotellet, ja. Og det var jo kjempedeilig. Ja. Men det var kjempedyrt og kjempebra. Og da fikk jeg til og med en bitte
bitte liten sån G-streng truse jeg må ta på meg. Så var altså det var jeg kom ned og jeg fikk man fikk sammen å skifte på rommet. Ja. Jeg tar på meg ståbrokk min, har på en bokser, går ned liksom og så sånn yes you can change into this. Og så sånn, får jeg da det som ser ut som en liten tanntrådstrikk med litt sånn tyllstoff som var sånn tynt papir hvis han så på det revne og det var kanskje 5 centimeter brett så det var som en slags sånn truse hvor pung og pikk bare henger og så men så går jeg liksom jeg var først da fordi de hadde ikke to terapeuter dagen så jeg skulle først så skulle Iris etterpå og så kom jeg inn på og sier sånn du I just have to tell you I feel a bit naked just you know, so, oh, hun bare sånn yeah, yeah, but I've seen everything, that's okay Jeg har sett alt. Hun har vært I krigen ja, Men da tenkte sånn, men da tenkte jeg at Jeg må ikke få benneren Fordi hvis jeg hadde fått benneren, da hadde det ikke vært noe stoff Som liksom Motvekt ja, altså, Da hadde han bare slidet ut på siden Laget det teltet Ja, ja. Så, men heldigvis Jeg klarte å ikke oppnå ereksjon Kjempebra Jeg må jo bare lynla spørre før vi går videre den der, Hvorfor skal man løpe fra en thai-massasjen? Hva skjedde? Det var shady business Ja, det var det, ja. Ja. Iris skulle ha en manikyr Og så mens jeg var der så tenkte jeg Ja, men jeg kan ta en back-massage ja. Og jeg ganske sikker på at jeg fikk påsmørt litt køm Fra kømrester fra hendene som masserte meg Ja, ja Skjønner. Var 12 måneder på Estis da? Kaks tastes good. Kaks tastes good. Men hva det kaks? Men de jo, ja. Språket jo litt finsk. Det som norsk og tysk. Kakse. Kaksi. Kaksi, det to. Ja, det som norsk og tysk? Da sier de to hele tiden da. Kaksi. Alt kaksi. Ja, kan det være noe annet da? Kaksi. Nei, det tror jeg. Det to på finsk, men det på estisk også. Kaks tekst. Ja. Kan du ha at det noen nordmenn der nede som bare omtaler det som kakse, som dere drar på 5 steder restaurant? Kaksi. Nå har vi snakket mye om Tallinn. Vi må si vi mangler en person. Det deg, Andreas. Ja. Tynnesland. Oi, det? Oi, ja, for tanntråden har blitt tynn. Ja. Tanntråden har blitt tynn. Du har jo rast ned I vekt, blant annet. Ja. Og rast opp I selvtillit og selvrespekt. Ja, ikke minst. Ja. Det sant. Men det mitt nye kallenavn, Tynnesland? Tynnesland, ja, det mulig. Fra Hodor til Tynnesland, det ikke... Det jo biografititeren. Ja, det er jo se og hør. Hør, se og hør. Kan ikke vi lage sånn, kan ikke vi gifte oss, Mikkel? Og så kan vi være sånn parre. Han gikk ned masse vekt, og Mikkel vant gullruten. Nei. Den grei. Har du noe for? men gleder deg til, du kan være på forsiden av se og hør med denne saken sånn. Andreas styrer ikke økonomien sin selv. Det jo moren han snakket som han der Atle Pedersen Vi ikke et sånt program Men det den kleineste overskriften Jeg har sett jeg har... Så synes jeg husker at jeg ikke tilbakestående Så jeg klarer å styre økonomien min selv ja. Boom. Lynraskt påsken har den vært fin Veldig fin, jeg har hatt familie langt opp etter øra Jaså Jeg har vært mye med familien min ja. Hønefoss, hjemmebakken Neida, de har flyttet Det nå, min far bor I Sarpsborg Og min mor bor I Drammen ja. Men stakkars meg, jeg begge deler Neida, det har ingenting med saken å gjøre Først så var jo Drammen et verre sted enn Sarpsborg Ja, nå det blitt omvendt Drammen det et kjempefint sted Men Sarpsborg ja, for Sarpsborg et forferdelig sted Men de har brukt jævlig mye penger på å pusse opp Drammen det har du ytre Sarpsborg da Har du det? Ja, storbyen, store kjøpsenter midt I byen der har jo bare blitt større og større Og torget har blitt større og større Men det jo bare færre og færre folk der Ja Men, la meg ta en brain freeze brain freeze Vi må jo nødt til å komme oss og snakke litt om spill Ja. For det har vi fått kritikk av mange ganger At vi har lang tid til vi snakker om spill Ja, okay. Klipp inn der I starten da løs, fett å spille spill Men dere, hva skjedde det siste? Selv har jeg hatt en fin påske Punktum, ferdig bananas Familie, Erik, familie Første familiepåske for jeg en kid ja. Hvordan har Ollie hatt det? Olje hatt det ganske fint, synes han selv Ja, jeg bare Svarte, kjørte Jeopardy-stilen Fordi du fikk jo ikke spørsmål ja, Så det vi skal snakke om I dag hacking Fordi driver vi fortsatt med hacking? Det noe folk gjør? Når hacka du sist? Har du hacka I det hele tatt? Og I tillegg
Men du sier hacking, mener du også da sånn koder til spill og sånn, eller mener du bare FBI hacking? Og CIA, nei, jeg mener til det. Hvis ikke så blir det en kort episode som min. Jeg tror ikke du var også hacker. Ah, jeg mener jo. Hacka statsministerens kontor da. Helt vanlig samtale om hacking. Nå har dere hacka dere sist. Blir du hacking? Ja, jeg føler det naturlig at det handler om spill, siden vi har en spill på cast. Ja, jeg har ikke hacka noen spill. Ja, men, jeg har hacka mange spill. Jeg mener altså, jo cheat codes og så videre. Det er jo med Anonymous. Cheat codes og trainers. Ja. Og i tillegg, trainers. Kanskje vi skal også en liten tur innom lifehacks da. Om du har hacka liv på noen måte. Ja. Der har vi hacka. Der har vi alle hacka. Men før det skal vi snakke om hva som har skjedd i spillverden vår den siste uka. Kjør Jungle Netto! Samspill. Jignetten gikk sin gang, og vi sitter her. Her er min sang. Åh, oh, Svenja! Der var vi jignetten ferdig! Hva har skjedd i spillverden vår den siste uka? Simen Fittetryne. Simens eget fittetryne er tilbake. Jeg er ikke sikker på om jeg skal fortsette med Mass Effect Andromeda. Jeg snakket jo litt positivt om det forrige gangen vi var i en episode. Ja, du sa han hadde fått mye kritikk, men du så det, det er ikke enig i kritikken. Nei, men nå begynner jeg å synes det er litt kjedelig. Og så tror jeg er sånn, kanskje bare sånn det er en sånn skjerm, man skal jo redde planeter og sånn. Ja. Jeg har vært på to planeter, jeg tror det er 5 eller 6 planeter. Jeg er ikke ferdig liksom, med planet 2 en gang, alt jeg skal gjøre der, og jeg begynner sånn å si sånn, det er bare dette, ja. Dere vil at jeg skal løpe fra den siden av planeten til den siden av planeten, plukke opp en drone som en forsker. Altså, nei, så i går så begynte jeg å spille, spilte 20 minutter, og så var jeg sånn, nei, jeg skal spille noe annet i stedet for. Ja, er det Rest in Peace Mass Effect? Jeg skal gi det litt tid, jeg skal bort et par dager, da skal jeg se om jeg har lyst til å spille det. Ja. Men jeg tror jeg heller måtte at jeg ikke skal spille det ferdig. Ja. Det er litt som å gjøre det slutt med kjæresten sin, og så prøve sammen igjen. Nei, det var derfor det sluttet sammen. Men så blir jeg litt sånn, hva hvis det blir en ny trilogi, og det blir dritbra, og de fikser ting i nummer 2 og 3? Ja. Who knows? Ja. Men det gjorde at jeg har suset litt på Overwatch igjen. Ja. Og hadde spilt en 4 runder med det i går. Og da var jeg overraskende god. Og da fikk jeg litt sånn der woohoo! Yeah! Simonov! Men Overwatch, er ikke det sånn spill som alle er gode i? Tydeligvis ikke de 6 andre på det andre laget som tappte da. Nei, jeg bare føler at sånn som Overwatch er jo et spill som på en måte, ja, det er litt som Call of Duty og de greiene der, men det er liksom også tilpasset en litt yngre, eller det er litt mer sånn cartoonish. Det er helt sikkert. Så jeg bare vet ikke hvorfor, men jeg bare føler at det også er laget sånn at alle skal liksom føle seg flinke på en måte. Men det er kanskje ikke helt sånn. Det eneste er at etter hver runde, så i stedet for at man fokuserer på hvor mange du drepte og hvor mange ganger du døde, så fokuserer du på andre ting. Du får sånn, du hjalp laget ditt sånn. Ja, du klarte det. My point, exactly. Ja. Men apropos Blizzards spill, så denne uken som kommer nå, altså den 25. april så lanserer dette Heroes of the Storm, som jeg har snakket om mye, dette MOBA-spill, dette Hero Brawleren. Så kommer det versjon 2.0. De oppgraderer masse systemer i det spillet. Så jeg tenkte jeg skal være med tilbake det. Olli, du har jo spilt det litt med meg. Mikkel snakker om å spille det med meg. Ja. Jeg tror vi kommer til å kose oss maksimalt med å spille det sammen. Gløgg er det, eller? Gløgg og sjærlig. Vi har fått tilbakemeldinger på at vi alltid gir tulleterningkast hva gjelder spill vi har spilt den siste uka. Og det kan vi velge å ta til oss, eller ikke? I dag har jeg valgt å ta det til oss. Jeg skal gi ekte terningkast. Gi et ekte terningkast til da Mass Effect. Mass Effect, dit er kommet nå, terningkast 3. Mens Overwatch, terningkast nå 5, i fjor sommeren jeg spilte 6, men nå var 5. Heroes of the Storm, 5. Men morsomt, fordi det er jo egentlig et veldig norsk fenomen, det ternekastgreiene. Man finnes. Bruker det ikke som en sånn målenhet resten av verden. Men man bruker jo stjerner da, på en måte. Ja. Eller hjemme ja, på skalaen. 1-5. Ja, jo, det er greit. Jeg bare nevner at den personen som er så jævlig opptatt av de terningene da, så er det sånn, lykke til med å lese reviews i utlandet, for der er det hjerte og stjerner og det som er. Boom! Holder seg veldig i Norge. Eller ikke Norge. Eller Aftonbladet. Det er Aftonbladet. Dessverre er det bier. 6 bier. Den middagen var god. Jeg gir en terningkast 5.
Andreas, hva skjedde I din spillverden? Du, I min spillverden så har det skjedd at jeg er veldig skuffet om dagen. Yes. Jeg veldig skuffet over App Store. Ja, Oi. Har du vært minne på deg? Nei, jeg bare skuffet over begrepet App Store. Nei. Jeg prøver å finne spill da. Når man på familieturné, så det ikke lett å ha med seg Playstation, si. Familieturné? Ja. Du spiller med teater om dagen. Ja, men du reiser med Drammen, selvfølgelig. Ja. Da det jo et helvete. Ja. Kjør tog og bil og fly og... Ja, hvis du rik da, kjør fly mellom flyturen. Flyturen over fra Drammen til Sørsborg, den tung, ass. Ja, det Men hva det du har spilt, Andreas? Pust med magen, Simen. Det kommer nå. Jeg har prøvd å laste ned masse forskjellige Fortsett. Jeg må gøy at du har prøvd å laste ned. Fortsett. Ja, jeg har lastet den ned med masse forskjellige spill til min iPad. Ja. Oil Tycoon, Jaha. Blant annet. Oi. Det veldig fan av sånne spill, som ja. Sånn bygge opp et eller annet. Ja. Tycoon-spill, liksom. Ja. Og et annet spill som heter Eggs, yes. som handler om at du skal da bygge opp en eggfarm. Og med sånne klikkerspill, ikke det? Jo. Og det, Simon Hovd, Det like nødvendig å lage et klikkerspill som det å arrangere en masseutryddelse av et folkeslag. Det helt meningsløst. Forklar hvorfor. Fordi du sitter og tapper, og så skal du oppgradere ting. Så det sånn, åh, kult, hva skjer da? Nei, du får bare mer når du tapper. Ja, men det... Du skal sitte sånn. Tapper på iPaden? Ja. Og bare trykke. Jo, men... Så det kommer mer og mer ting. Ja. Og så bare, hva skjer da? Nei, du bare får mer da. Og så sånn eggs-greiene. Jo, men det er noe sånn dopamin-effekt over det. Altså, det sånn... det over narkotika også. Ja, da vil jeg men det, heller ja. Gå og ta en heftig poenget. Sprøyt heroin. Men for å ikke ta den jævla heroinen da, så kan man sitte og tappe og se sånn at man leveler opp, og man... Jeg spilte et sånt spill på telefonen som heter Hero Clicker for kanskje et år siden. Som sånn, du skal klikke på monster for å drepe dem. Og så etterhvert så har du nok gull for å klikke nok, til at du kan leie en helt som hjelper deg å klikke av og til. Ja. Og så kan du kjøpe mer og mer. Men spillet fortsetter jo å spille mens du ikke aktivt klikker. Og det det eneste fordelen med spillet, at du slipper å spille. Men så når du da kommer tilbake 2-3 timer døgn senere, så det sånn, herregud, jeg har fått 20 000 billioner gullmynter. Hva skal du bruke til da? Men da kan du kjøpe nye ting. Altså, ja, så du kan trykke enda mer. Jeg vil utfordre alle til å prøve Clicker Heroes, eller Hero Clickers, til neste uke. Hero Clickers, notert. Ja. Jeg vil utfordre alle sammen til å dra ned på et gatehjørne, prøve å kjøpe heroin, prøve å finne noen gode tutorials på internett, og hvordan du kan sette det, og kjenn på den russen. For den en mye mer målrettet russ, som du får noe ut av. Det beste å kombinere det. Altså, du spiller eggeklikkespillet. På heroin. Og så lar du spillet stå og gå sin gang mens du setter heroin. Så er du ferdig tatt heroin, så har du masse egg. Okay. Det perfekt. Akkurat det jeg faktisk enig i. Da hadde jeg altså blitt fan av det. Ukas tips. Men har du lastet en av flere spill? Nei, altså dette Oil Tycoon og dette her. Ja. Problemet var at jeg I desperat jakt etter et bra strategispill til iPad. Og så har jeg jo det som jeg snakket om før, som jeg ikke husker hva heter akkurat nå, som handler om at du en sånn skipsreder, som også sånn ship tycoon eller noe sånt. Ja. Hvor du skal bygge opp en sånn flåte med masse frakteskip, som skal frakte fra A til B liksom. Hva det du kalte båten igjen? Frakteskip? Nei, ja, det skjønte jeg, men du kalte det penis. Pikk og peniskongen. Og... Jo, nå For en dusj? Hva? Jeg kalte det frakteskip, hørte du på. Akkurat sa. Nei, nå I påsken så lagde jeg en nye firma, det heter Blåbæsj ASA. Ja, med båtene Blåbæsj 1, Blåbæsj 2 og Blåbæsj 3. For får du da sånne notifikasjoner sånn, Blåbæsj klar? Ja, og så det også sånn at jeg spiller jo da online. Så alle de andre som har laget sånne der Pontica Incorporated og sånn, for det veldig mye asiatiske heiter dere og de bare blodrubasjo nå så dette her Oil Tycoon hvor mye mange terninger mange terningkast gir du det? Siden det noen som har hatet på hvor mange terningkast? Gi meg 5 forskjellige terningkast det der klarte vi ikke det som vi hadde lovet så det noen som har hatet på at vi gir sånne abstrakte terningkast og sånn ja. Så gir jeg det krokodille bare for å provosere mest mulig og hva gir du eggs? Det gir jeg Albatross? Nei, jeg gir blåval. Nei, jeg gir revenke. Revenke. Er det noe som spør meg da? Hvorfor er det noe som spør meg? Spill? Ja, men det kommer til deg, Mikkel. Du alltid sist. Ja, greit, Mikkel. Nei, okay, Ollie, nei. Nå tar du det opp. Mikkel Niva, kjendis, guldrutevinner. Ikke vinner da, eller jo, det vi får se da. Hva har skjedd I din spillverden? I min spillverden så har det skjedd to ting.
Jeg har prøvd Escapist. Det der spillet som jeg snakket om skulle pøpe telefonen min. Men det er at du spiller ovenifra en fyr som skal rømme fra fengsel. Fengsel, ja. Det som problemet er jo at det som Minecraft-måte. Du skal lage, du skal liksom stjæle noe klut, kombinere det med noe såpe, så skal du banke en politifyr, ta en formel, og så skal du stikke av på en måte, for eksempel. Da. Men alle disse tingene her må du jo kunne, da. For det finnes jo ikke noe guide i spillet, i hvert fall. Så hvis ikke jeg sitter og laster det ned. Men når er det jeg spiller dette spillet? Jo, det er jo ikke når jeg sitter ved siden av Mac'en min, for eksempel. Det er jo når jeg sitter på bussen eller på do eller noe sånt. Ja. Så den eneste måten å finne ut liksom, hvordan jeg kan kombinere ting, er jo ved å gå ut av spillet, gå inn i en nettleser, søke hvordan jeg skal gjøre det, gå tilbake, og det blir jo bare sånn dobbeltklikking hele tiden for å komme meg ut og inn av de der. Så det har rett og slett endt om at jeg har sluttet å spille. Ja. Ja. Men kan du ikke heller laste ned på Mac'en og søke opp ting på telefonen? Jo, men poenget med å ha det på telefonen var at jeg skulle spille det på trikken, for eksempel, da, ikke sant? Sitter du mye på trikken? Ja. Hvor ofte trikker du? I løpet av en uke, hvor ofte trikker du? Jeg tror jeg sånn gjennomsnittlig trikker, liksom. Kanskje en 10-15 minutter. Ja, men du bor jo på Grünerløkka, jobber sentralt i Oslo, rundt Grünerløkka, litt opp på Sagene. Ja. Du trikker ikke så mye, Mikkel. Nei, men ok, greit. Skal jeg slutte å spille spill på iPhone, da? Nei, men spille spill du kan spille, da. Det er det vi vil. Aldri spill igjen, Mikkel. Du ødelegger denne podcasten. Men det var én ting. Ja. Nummer to. Jeg har også spilt det spillet, for øvrig. Kjempebra. Ja. Fortsett. Veldig bra, Ali. Takk. Imponerende. Tusen takk. Jeg har akkurat samme opplevelse. Nummer to. Jeg har jo spilt i forestilling på Danne Teater det siste, som heter FTL, som jeg har sagt om en del. Wow. Faster than Light, dette dataspillet, som handler om romskip og handler om overlevelse, som er roguelike. Hvis du dør, så må du begynne på nytt. Jeg har jo i level 63 sagt, hvis det finnes noen der ute som har rundet spillet, gi meg beskjed. Her kommer en melding som jeg har spart i lang tid, for jeg har ikke vært med på mange levels. Her kommer den. Det altså fra Marius. Nå skal jeg prøve å gjette hva han heter. Marius? Heter han Marius? Marius. Hei, heter Marius. Genioi. Neida, han heter Marius. Marius? Men prøv å gjette på etternavnet. Marius Pistolid. Bang! Hva sa du? Jeg sa Bang. Bang, bang ja, helt riktig. Marius Bang. Kan jeg tippe på? Ja. Pjong. Marius Pjong. Nei, det var ikke det. Svaret var Marius Bang. Marius Bang. Hva sier Marius Bang da? Marius Bang sier, hei hei, kjendis Mikkel. Åh! Du etterlyste i level 63 noen som har klart å komme seg gjennom FTL på normal. Så jeg så mitt snitt til å skryte litt. Jeg har ikke bare rundet spillet på normal. Jeg har rundet det på hard med alle typer skip da. A, B og C. Ja. Det har tatt absurd lang tid, men nå har jeg snart 100% i spillet. Mangler et par achievements. Ganske stolt. Altså, jeg tror jo at Marius, jeg tror jo at god gamle han må jo være en av sikkert under kanskje 50 i verden som har klart det. Ja. For det er jo helt sinnssykt vanskelig. Kanskje han er savant? Skal jeg spørre deg? Er du savantstatist? Jeg kan skrive det kjøpt. Jeg skriver noe. Okay. Hei, vi spiller i nå. Vi lurer, er du savantstatist? Autist. Spørsmålstegn, ikke noe mer. Legg med bilder av Rain Man, se om du finner en gif av Rain Man. Sånn, er du en savantautist, skal jeg nå bare. Hey! Men se om du finner en gif av Rain Man. Eller av Rain Man, som har kledd seg som Rain Man. Ok. Men gratulerer Rain Man Bang. Ja, det var Rain Man, kjempebra. Så det er vel egentlig det som har skjedd i min spillverden siste. Har jo også spilt litt Horizon da, som jeg er veldig fornøyd med. Synes det var kjempekult. Kommer til å spille det videre. Hvilket av terningkastene på terningkastskalaen for Escapist? Nei, altså Escapist får jo som idé og konsept, så får du terningkast 6 da. Ja. Men gjennomførbarhet på iPhone, nei, ja, det er en 2-er altså. Ja, det er 2-er, ja. Oi. Ja. Mens Marius Bang, han gir jeg på en D20-terning, så gir jeg 19. Oi. Apropos lyttekontakt, så var det hyggelig, vi fikk jo link til at Fernandes Teater var og spilte samme lørdagsrådet på Rockefeller. Og der var jo både altså Mats var jo der. Ja. Jeg var jo her. Og Simen var jo der. Simen var også der. Har du ikke sett det? Vet du hva? Nei, vet du hva? Fy faen, jo, du var der. Du satt i panelet. Ja, fordi vi fikk den meldingen, og så var det sånn. Du må si hva meldingen var, der sto det. Så gøy å se nesten hele samspill samlet på lørdagsrådet Impro Edition, fordi vi spiller på en annen teatre. Og da var det altså Mikkel og Mats, sammen av to stykker som heter Veslemø og Ingvild, som var improvisatørene. Og i rådet så satt Ida Fladen, så satt kunnskapsministeren. Ja, Torbjørn Røe Isaksen. Og også Staysman.
Hva heter han? Han heter Simen Staysman Holm, eller sånn? Jeg tror det er Simen Staysman Lasshold. Ja, jeg tror det er det. Det er sånn, Og han takket meg, han er støy. Altså, jeg ser humor, men det er bare sånn, det Hva var det han skrev da, Simen? Hæ? Hva var det han skrev? Nei, men han skrev jo det du sa. Ja. Ok, fett samtale. Ja, men det tok, altså jeg leste meldingen, så tenkte han, ja, men jeg var jo ikke der da, man har sett... Så tenkte han, hvem andre gutt fra teatret var og spilte? Altså, Men trodde han det på ordentlig? Nei, jeg skal prøve å finne... Det var en statesmansvits, ja. Ja, prøver jo å slanke meg litt om dagen, da. Så det, jo, men ta ja, på. Ja, det var den. Det er ikke det, det er mer musikken han lager, mine. Og, du, det er mer det store hjertet han har. Ja, men, ja det altså, er fordi han har for stort hjertet på grunn av fett. Altså, det er blodårene. En godt støkk pizza og fire pilser med pizza. Men jeg regner nå, Mikkel, bare sånn, du snakket vel med han? Med Simen, ja. Ja, var han en hyggelig fyr, eller? Du, altså, hvis jeg, nå er det god stemning her, alle sammen. Spøk til side, Staysman er en veldig hyggelig fyr, ja. Jeg har jo vokst opp litt i Halden. Og der var jo han, han er jo også ved Halden, ja. Så jeg husker jo han først og fremst som han fyren som hadde tatuering med en on off knappe propell på håndleddet og en propell da på ryggen, og Karlsson på taket. Og du har jo også en Karlsson på taket tatuering. Karlsson Sven Albert Aabær. Ja, så du, dere bondet litt på det da. Vi bondet jo. Ja, altså, jeg er ikke så mye bond om selvfølgelig, men jeg har jo også litt sånn respekt for det, for han har jo vært soldat i krig. Har han det? Ja, han har vært, takk, han har vært sånn, jo, i Sarajevo, men jeg var jo ordentlig krig. Har du Sarajevo? Ja. Så han lever jo livet nå og bare steker på, poger på, spiller på russetreff og koser seg, ja. Men er det det du forteller deg selv når folk sier sånn, nei, det er Staysman, og så bare, ja, men han var fått i Sarajevo, ja. Så det respekterer jeg. Men hvis det er noen, hvis det er noen russetreff eller noe, og han kommer ikke og tenker sånn, vi skal betale 100 000 for at jeg kommer og spiller noen Staysman-låter, vet du hva? Da skal jeg tegne på meg en sånn der 20 kilo ekstra på magen med tusj, ja. Og bare sånn, eller måneden var det god stemning. Og det verste er at hvis for 100 000 kroner så skal jeg stille opp som Staysman, en eller annen rik nordmann. La oss starte en sånn der Indiegogo eller sånn Kickstarter-kampanje, sånn, og så skal jeg stille som Staysman, hvor som helst. Jeg foreslår at du starter en sånn her kampanje, for du er jo lærer i tillegg. Du kan ikke bare ta et bilde sånn, hei, studentene mine tror ikke på effekten av det å spre bilder på internett. Hvis jeg får 1 million likes på denne, så skal jeg stille opp som Staysman på rollespassen. Nei, men det for, ja, fordi likes, 1 million likes er det samme som 100 000 kroner. Ja, sånn er det, ja. Nei, det er men helt seriøst, hvis du gir meg 100 000 kroner, så skal jeg være Staysman en hel helg. Men det er så gøy hvis du ser for deg at du tar på Stian en litt sånn lang, brun, pistete parrykk. Så er jeg lass, ja. Ja, så er jeg lass. Og gulddress og noe langt pistete hår. Og litt ekstra, en liten ekstra putt under magen, så er jeg lass. Spør meg. Stian Gulli. Ja. Hva skjedde i din spillverden i det siste? Du, nå skal du høre. Ja. Jeg har vært på hytte med min mur og min fur og min Frost Andersen. Og din burn. Og mitt burn, Lille Ville. Vi har kost oss, Max, og hatt chill-out zone, og jeg har kunnet lempe han over på mine foreldre. Det har vært veldig hyggelig. Ja. Og så har jeg prøvd å spille litt på mobilen, ja. Fordi jeg har ikke hatt meg så mye annet enn den opp dit. Og da har det gått mest til Janiv, god gamle Janiv. Har du ikke invitert meg til det? Nei, jeg har ikke internett der oppe. Jeg synes nettopp du skjøt av meg. Ikke skjøt av deg, det stemmer. Herregud, hvilken faen så fin fyr du er. Du skrøt til meg om at du på hytta di har et finsk dataabonnement. Det er korrekt, men det er inne i hytta. Det er en utedo, og jeg har ikke spilt så mye Janiv inne i hytta. Hvorfor ikke? Fordi der har jeg jo spilt noe annet som jeg kommer til straks. I tillegg så har jeg prøvd å spille litt Hearthstone mens jeg har bært på han her kiden min. Fordi det lar seg kombinere. Så det var hyggelig. Men jeg har spilt noe jeg spilte masse sammen med faren min da jeg var yngre. Og som vi nå har spilt igjen som en god gammeldags koserunde. Gjett hva som er i munnen din, er det det? Nesten. Spillet heter Casino. Og er et kortspill. Ja, det er veldig gøy. Og det har jeg glemt, at det er så blanding av koselig. Du føler at du faktisk spiller et spill, for det er, ikke, det er enklere enn idiot. Nei, mer komplisert enn idiot, liksom. Mm. Det er det gode gamle hvor du har 4 kort på hånda. Alle som spiller har 4 kort på hånda, så ligger det 4 på bordet. Og så er det å gjøre å liksom bygge, legge sammen tall, bygge til et bygg, for eksempel 13, altså konge. Så kan du ta inn stikk. Ja, det er kjempegøy. Så teller du opp spar, og hvem som har tatt siste stikket, og korten, og S og sånn. Og så i tillegg så har du 2 jokere, som er spar 2 og ruttertid. Som er henholdsvis spar 2, 1 poeng, rutetid 2 poeng. Synes du det er kjedelig? Et sånt spill som har stikk og sånn. Det er så gøy. Men det er ikke stikk da, du bare samler det opp i en bunke. Åja.
Kort generelt. Liker du ikke du, hvis jeg hadde gitt deg liksom, tilbudt en gratis ut Las Vegas nå, hadde du sagt nei da? For å spille kasino? Nei, altså det er jo som å være i Las Vegas, det kortspillet da. Det er jo helt sånn, det er jo et sinnssykt morsomt spill. Ja. Altså, jeg takker ikke nei til en gratis. Altså, gi meg 200 000 kroner, så blir jeg med som Staceman til Las Vegas. Men kan du bare på tab? Ja. Og så kan du få, noen kaller det tabbe også. For du kan få tabber hvis du gjør en tabbe og må ta inn, og tar inn, det er andres tabbe, så får du inn alle stikk. Kan jeg kaste meg på slutten med sånn kortspill-ting? Gjør det. For jeg bare kom på at en ting jeg lyst til å nevne. Jeg har vært på turné masse med Stian Gulli. Ja, Rest in peace, sånn er ikke det. Han og jeg har spilt et spill som heter Exploding Kittens. Ja. Som er kjempemorsomt kortspill. Ja. Som handler om å unngå å trekke kortet hvor den sprengende katta er. Ja. Og så har du masse verktøy hvordan du kan prøve å få alle andre til å trekke den sprengende katta. Og vet alle når du kommer i bunken. Kjempegøy Kickstarter-spill som har blitt kjempepopulært. Anbefaler alle å skaffe seg det. Exploding Kittens. Exploding Kittens. Godt. Med det så har vi fullført hva som har skjedd i spillverdenen vår denne uka her. Jeg håper Marius fikk med seg alt. Marius Bang. Marius Bang. Skal vi se om han har svart? Det jeg har vel ikke rukket å gjøre noe. Her og til deg som sendte den statement-kommentaren, tusen takk for nok en uke med knekt selvtillit. Men for 100 000. Ja, men for 100 000 gjør jeg det. Ja, men så ikke gratis, liksom. Men, men altså, samle inn 100 000 kroner. Eller 200 000. Så, altså, Staceman for en helg, 100 000 kroner. Det hadde du ikke gjort for 30, liksom? Hvis jeg hadde gitt deg 30 000. Ja, men da jeg kunne gjort en opptreden for 30, men ikke en hel helg. Hei, ok, hvis jeg hadde gitt deg 30 000 kroner nå, ja. I cash, liksom, ja. Hadde du ikke liksom vært Staceman for meg en helg, liksom? Hvis det denne helgen, liksom? Jeg har ikke noen planer denne helgen, så jeg kan, liksom. Jeg skal spille. Du er så svak menneske, Simon. Ja, men du gikk fra 100 000 rett til 30. Hæ? Du gikk rett fra 100 000 til 30, så lett. Nei, men det er fordi nå er det kompispris. Åh! Altså, jeg gir deg innkjøpsprisen, liksom. Vi skal snakke om life hacks. Hvis noen har lyst til å kjøpe Simen som Staceman Lass, ring meg, så skal jeg skaffe deg kompispris. Brun og bli! Stian kommer også med som Lass gratis. Kjør, Jing, den er brun og bli! Den er brun og bli! Samspill. Vi skal snakke om life hacks, og vi skal også snakke om ikke da hacking da, som dere presiserte, men om vi har brukt cheat codes og hacka spill da. Jeg angrer på at det gikk så hardt ut om hackinga di i sted, men det var bare hardt ut om meg i dag. Det hørtes veldig, hørtes ut som du var så veldig sånn Kina-hacker liksom, men det var bare snakk om Kina-hacker. Kina-hacker. Ja. Bare, spiller kinesisk, sjakk med Kina-hacker. Jeg kan hoppe inn og si at jeg, når jeg var ung, så likte jeg nesten bedre juksekoder enn det å spille spill uten juksekoder. Ja, riktig. Altså, jeg husker at jeg var med pappa på jobb. Hvorfor gjør jeg det? Det vet jeg ikke. Kanskje jeg var syk eller noe. Arbeidsuke, kanskje? Ja, men før arbeidsuke også. Men da var det jo internett. Og da, det eneste jeg visste om internett da var juksekoder. Ja, det var det eneste som fantes der liksom. Ja, ja, så det, jeg printet ut sånn side på side juksekoder til sånn spill. For vi hadde det var sånn at jeg hadde ikke PlayStation eller noe sånt selv. Nei. Vi hadde en venninne som hadde Super Nintendo, og jeg hadde en annen kompis som hadde PlayStation. Ja. Så jeg printet et juksekode til de spillene de hadde. Ja, så når jeg var der og spilte, så kunne vi cheate. Ja, for det er sånn, ja. Men er vi i gang med å prate nå? Eller ja, vi, det følte vi satt i gang. Vi trenger ikke å liksom, vi skal ikke finne ut av noe konkret, men om vi har gjort det, og, ja, sånn, og ikke minst om vi gjør det. Ja, men husk liksom, et av de tingene var sånn NBA Jam, og så kunne man ta juksekode for Big Head Mode, og man kan spille som Bill Clinton, og man kunne spille som maskottene i NBA Jam basketspillet. Ja, for man sånn, kunne gjøre det samme i FIFA, kunne du også gjøre alt mulig rart. For jeg gjorde det samme som deg, Simon, jeg printet, jeg gjorde sånn flid, at jeg gjorde sånn juksekodemappe. Liksom printet, og la den permer, og liksom lagde det sånn fint og visuelt, sånn at jeg kunne liksom låne bort til kompisene, sånn, her er den som er til, her er den som er til, hva har du brukt det til da? Mortal Kombat. Nei, var det ikke spill, var det jeg brukte det mest til da, var det? Det må ha vært GTA, tidlig GTA var det vel? Ja, GTA 2. Ja, men GTA 2 var det sikkert, ja. Tidlig flammekaster og strømpistol, ja. Og det er jo ikke de greiene der, ja. De greiene der. Så det er jo helt sånn, jeg husker også at jeg har jo spilt Counter-Strike 1.6. Og så var det sånn, du kunne jo laste Wallhack og sånn der. Og så er jo det veldig sånn uglesett, for Wallhack gjør at du ser igjennom veggene når folk kommer og sånne ting. Men det var en dag hvor jeg lagde meg en fake konto, og så ville jeg bare prøve liksom det å ha på alle de cheatsene. Og det er jo sånn, du kunne liksom, det du kunne gjøre var å sette på auto-aim til hodet, wallhack, auto-shoot. Så det du i teorien gjorde da, var bare å trykke på piltastet for å bevege, og så gikk den ut sånn, headshot, og headshotet alle på banen. Terrorist win. Ja, og så fikk jeg, så ble man
och då blev man kickad och bannad för resten av livet. Ja. Ja. Men det var bra du hade en fake konto. Ja, bra. Så du går tillbaka direkt. Min aller första hacker game cheat var ju det har vi snackat om för men den du kunde få till Nintendo. Så kunde du putte spillene inn I en sånn svart Game Genie? Ja, ja, det no, Game Shark? Ja, det husker ikke hva han het, det var noe I den duren ja. Og så dyttet du spillet inn I, og blåste masse på den Og puttet han inn I stasjon Og så fikk du for eksempel I Super Mario 3 Så fikk du jo da masse tryllefløyter og P-vinger Peving, ja, faen, det har jeg lenge sagt. Ja. Pevinger? Pevinger, altså pevinger. Du, må jeg bruke gummi? Nei, ikke tenk på det, jeg går på pevinger. Pevinger. Prevensjon for deg som ikke liker å føle noe. Og så har du en endelig prevensjon. Og så har du den dummeste cheaten, som var den der, du kunne få en som så ut som en tann. En sky da, var det vel egentlig. Mm, ja. Så kunne du bare liksom, du kunne hoppe over en level, altså en I Mario. Ja. Men du kom jo alltid, du måtte jo ta den på nytt igjen, hvis du gikk tom for livet da. Så da måtte du, den ble ikke borte, den ble bare liksom lurt I et sekund. Ja. Det den første live-hacken, og så cheatet jeg masse på Wolfgang. Live-hacken? Nei, jeg mener... Spill-hacken? Wolfenstein? Wolfenstein heter det, ja! Faen. Wolfgang! Hvilket spill Wolfgang? La oss lage Wolfgang nå. Ditt spill! Wolfgang! Et komponistspill som handler om å lage flott musikk I en alder av 69 år. Men hvis det vanskelig, så kan det jukse. Da fyller han I musikken for deg. Wolfgang! Wolfenstein! Jeg måtte også jukse I Wolfenstein, for jeg var ikke god nok. Men jeg ville drepe Hitler, så da måtte jeg ha sånn god-mode. Ja. Og så det... Ach, mein Leben, sier han innan Hitler smelter. Smelter han? Ja, for ja, du man skyter han med minigun. Ja. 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 Oh, mein Leben. Ja. Ja. Men det som trist med den, for jeg har tenkt litt på det sånt I livet generelt, at hvis jeg plutselig nå... Hadde klart å komme over en bag med liksom 50 milliarder kroner da En bag med penger Shit til å kjøpe alt dritten Men la oss se til det skjer da Så føles det litt ut som at jeg liksom trykker sånn trekant, firkant runding Og så kommer det bare en bag og så har jeg penger liksom ja. Og da lurer jeg lurer på om det at når vi jukser I spill Om det gir oss smaken på hvordan det å være dritrik og ha evig penger Fordi med en gang du spiller med cheats, så spillet litt kjedeligere. Ja. Og jeg lurer på om det en lite tegn på hvordan livet også hvis du ikke har noen motstand. Det vel kanskje som, for å ta, det en grunn til at vi har helg, ikke alt hver dag. Sånn at vi kan liksom smake på sånn her og ha det godt, og gjøre en cheat. Det jo helt rått I en times tid. Ja, cheat helg hver dag, liksom. Ja. Og evig cheat helg hver dag, ja. Det funker ikke det. Nei. Du vil jo ikke ha det hele tiden. Nei, jeg enig. Ja. Jeg helt enig. Så det var ikke så aller verst. Nei, ja. Det er en bra filosofi, det der. Ja, så du oppsummerte det jeg sa. Bare med å ta en metafor. Ja, fett. Andreas, driver du og hacker deg for å gjøre spillverden lettere? Ja, jeg har jo hacka. Jeg hadde jo en periode hvor jeg I Farming Simulator, mitt favorittspill gjennom tidene, noensinne, ja. Hvor jeg fant ut at man kunne raste ned masse kjøretøy. Ja. Først fra liksom den offisielle siden, men også fra liksom sånn der litt mer shady sider. Og kan man det? Ja da. Og da kan du få veldig mye interessante kjøretøy. På som dark web da, eller? ja. Deep web. Samme. Du kan Deep enten web, ja. Ta bilder av barneporno, eller en traktor. Kjøretøy I Farming Simulator. Ja. Problemet var bare at de ikke så godt designet de tingene. Men jeg fikk jo sånn der, her kan du lage en som kombinert skurtresker, traktor, løftegreie og potetoppsamler som har en makshastighet på 150 km I timen. Så når du liksom begynte å kjøre med det, så var det bare sånn, ja det går, jo satan! Men, og så hadde du bare halva hele liksom, spillet. Ja, ja, ja. Så jeg fant det sånn der, men plutselig, det som også problemet med Farm Simulator jo der også da. Det jo liksom gøy å merke at det sånn, ja faen, nå jeg tjent litt penger, vi har jobbet liksom litt på en måte. Men med en gang jeg fikk det, så var det bare sånn, ja, det 3 millioner på konto. Ja, hva skal jeg gjøre da? Nei, jeg må jo bare fortsette å gjøre mer da. Så da havner det plutselig en sånn her klikk-klikk-spill. Men juksekoder, de jo egentlig borte, hvertfall fra konsol, føler jeg. Ja. Altså sånn, den der forrige generasjonen, Xbox 360, PlayStation 3, da var det jo altså, EA, altså EA Games, de var vel egentlig noen av de første som... gjorde at juksekoder forsvant, eller I stedet for at juksekoder, så kunne man betale. Ja, pay to win greier. Ja, pay to win greier. Eller, men det var sånn enkle ting som at før, hvis man kjøpte et racing-spill, og så var det sånn, jeg har bare 2 biler, så kan man trykke litt sånn stjerne, firkant, RT17. Du har stjerneknapp det på PlayStation. Jeg har det. Og så det sånn, unlocked all cars. Men nå, hvis man vil ha det, så kan man kjøpe sånn pass, når de kaller det for sånn der... All car pass, til sånn 150 kroner, da får du også alle bilene med en gang. Og det litt sånn,
det är liksom synd att det har blivit sån morsamt men det är cheat för och så är det ju på något det enda spelet de fortsatt har det är väl kanske GTA på något GTA 5 inte online biten där tror jag väl fortsatt du kan det är det där jätte är på eller för du har det i alla andra GTA spel och då är det som du kan liksom spåna en motorcykel som är fet eller ett helikopter och liksom olika sånt där men det gör ju det är det jag menar det gör ju egentligen inte spelet liksom något bättre det gör det bara liksom men jag hade en lång period också med GTA 2 och jag lastade ner eller fick alla cheats liksom sånn, du kan aldrig dö du har max med flammekaster och sån strömpistol och du har tanks ja. Och det är liksom bara sån jag är väldigt gøy att bara blåsa runt i gatorna köra på politibilar jag planerade att avsluta när jag hade spilt när jag var sån då är jag färdig så tog jag en runde med cheats ja. Men på slutet var sån fuck it bara springa i byn sånn som GTA da, fordi du kunne faktisk ikke runde spillet 100% hvis du hadde brukt cheats en gang selv om ikke det hjalp deg å spille sånn som jeg ble forklart da, i hvert fall, så var det sånn at hvis du unlocket en cheat en gang, og selv om ikke du klarte en oppdrag eller noe sånt, så ble spillet lagret sånn at du da ville ikke liksom kunne klare å gjennomføre det 100% da, så det straffet seg liksom til syvende Kilde en fyr på skolegården, eller? Kilde en fyr på skolegården, eller? Staceman Ja, jeg vet ikke helt da Men jeg vet også at Kompis? GTA Vice City PlayStation 3-spillet så er det sånn at hvis du klarte Vice. Hele Vice City jo Miami O gamle PS2 vel? Ja det det ja, det Herregud ja, Det ikke Wikipedia-kongen for utgrunn Peppes. Men det fortsatt Peppes, Peppes. Ja. Da var det sånn at hvis du hadde gjort det uten koder ja. Så fikk du, så får du på slutten to livvakter Men det jo veldig kult Så jeg rundet det faktisk uten nordtids en gang ja. Og da fikk jeg det Men samtidig så man sånn, det jævlig irriterende Skal du kjøre motorsykkel som driver han igjen og løper Som et helvete etter deg Det var så jævlig irriterende, for det ett oppdrag i Vice City Hvor man skal kjøre et bittelite helikopter Eller noe man skal Fly Og bombe ja, ja, Jævlig drittoppdrag Nei, det gøy Jo, så var det også siste oppdraget i GTA 4 også, Man skal alltid fly på slutten i spillet der Det jo kjempegøy ja. Nei, ikke jo. Man skal fly jo. Svært fly under en jævla bro Og så har du aldri flytt før hvis du måtte velge mellom å fly under bro For resten av livet ditt i spill Eller spille kasino for resten av livet ditt Hva velger du? Hva velger du? Hvis ikke du svarer så dreper vi bikkja di Sorry Rasmus, det var jævla hyggelig å kjenne deg Du svarer ikke Nei, jeg må fly under et jævla brorasør da Som alltid, ja, blodrasør Er det blodbæsj? Du ansatt I blodbæsj Ok, det her handler ikke om hacking da Men altså, det å fly i GTA er det beste som finnes jeg jo, det Hvis jeg kunne hacke ut all flying, så hadde jeg gjort det Hacke ut all flying? Ja, så du gjør sånn at du kan fly You done it! Very good. Var den mest berømte spillhacken är väl säkert tror jag då utan att ha någon kilde på det, det som är från skolgården är väl The Sims hacken om att du kan enten ta bort sladden och så är det väl Rosebud och klappa Usius. Ja, så får pengar. Och catching. Är det det ja? Ja, och det men det är väl i Sims som har de mest sån om som alla vet om att ja, det är möjligt att göra i Sims. Ja, ja. För det men och det är det är också för att det är en cheat som både gutter och tjejer känner till. Ja. För ellers så tror jag inte tjejer har någon förut sån juksekoder i spill. Ja, den har påstånd, den har påstånd. Oh! Men sorry, men är inte egentligen The Sims är faller ju helt på sin egen orimlighet hvis ikke man har den koden. Jeg prøvde å spille det et par ganger og være sånn der Nei, nå skal jeg faktisk gå igjennom Nå skal du liksom få en karriere Og skal du bygge et hus Du får jo bare sånn der drittsoffa Med møkkatelefon Men det er en metafor for livet Livet da Ja, men du vil jo ikke Ok, så hvis du har valget nå Flytte inn i en sjuroms på Grünerløkka Hvor alt er glassoverflater For det min drøm Ja Eller bo Ikke en spiker på veien Nei Eller bo i den der skitt hule i Groruddalen. Hva hadde du valgt da? Nei, jeg hadde vel kanskje nytt i hvert fall det å bo i den glassveggen hvis jeg først hadde vært igjennom den Groruddalen. Det jo Men farming simulator, det nyter du. Ja, men det så herregud, det absurd i utgangspunktet da. Tenk deg at noen skulle lage av maten vi spiser på jorder. Men dere, har dere hørt hva som kommer til PlayStation? Fortell. Det et simulatorspill. Som et multiplayer man kan spille sammen. Hvis du sier Gold Simulator nå, så Nei, banker jeg deg. Det handler om at vi fire gutter, vi kan sitte ute i skogen, hvis vi vil, sammen, online, ja. Og jakte på dyr. Det kommer en multiplayer hunting simulator, hvor vi kan sammen for eksempel planlegge sånn, ok, vi må finne sporet til elg, og så må vi følge etter sporet. Å, herregud, han er så god gitarrist. Hæ? Han er så god gitarrist. God. Er det jo trist, han vi skal ta og gå ut i skogen. Everyone needs a...
Det kanskje vi får med Frode Alnest og står og klimper litt bak oss mens vi... Det faktisk That's Just a Strange Hunter Simulator. Men så sinnssykt hyggelig ja. Det, for jeg har jo savnet det i Farming Simulator. At man blir jo veldig alene der ja. Og hvis noen kommer inn så fucker de jo det til Det ikke feil med noen der Boys, skal vi dra med og finne en bøkk, eller? Ja, så med Miljøpartiet De grønne da, som har finnet på det Men... Så de kan syte ekte dyr Så du sitter hele tullet dit? Er det det som er? Hvem er det karakter som kommer på besøk nå? Nei, det Ivan Hoff Ivan Hoff? Ja. Kommunikasjonsrådgiver i Miljøpartiet i grunnen Ja, det stemmer det Og veldig abstrakt Å, herregud, dette en tullete podcast der Ja, men det da må da være lov ja, ja. Men for å komme oss over til lifehacks Så for å runde av denne gaming-hacken Ja! Når hacka noen sist? Når jeg kan si sist, altså, et lifehack eller en dataspillhack? Dataspillhack altså, jeg har jo, når jeg var, for et par år siden Så kjøpte jeg Jeg tror jeg betalte 700 kroner Jeg vet ikke hvorfor jeg gjorde det For et sånn livstidsmedlemskap I noe som heter Cheat Happens Som lager sånn personalized trainers Oi. For deg Nei ja, så Som jeg, World of Warcraft for eksempel da, så nei, ikke, nei, men sånn, nei, ikke sånne ting Men sånn et eller annet PC-spill sikkert Mass Effect da ja. Så siden man ikke har cheat codes til det ja. Så lager de sånne trainers-program som personlig for meg da jeg får lov til å dele dem ut da Men hva ja. Gjør det? Ja, men du kan få sånn easy leveling ja, men hvordan gjør det? Det et program man laster ned Så du kobler på Så man kobler til det spillet man spiller ja, Så jeg hacket Stardew Valley For å få noe mer cash yes. Når gjorde du det? I februar Åja, så det såpass, du er aktiv hacker Ja, ganske yes. Det en rolig hack sånn på formiddagen Så kan du gjøre det for eksempel til Kan du gjøre det for eksempel til Ja, la oss et online-spill for eksempel da Nei, det bare single-player-ting Så det er ikke sånn wallhack Terrorist wins Nei, okay. Du da, Mikkel? Sist gang jeg hacka et spill Nei, altså det er ganske lenge siden Jeg tror kanskje det siste gang Eller det jeg mest fornøyd med Kan jeg fortsatt fortelle det, Jeg vet ikke om jeg har sagt det før Men jeg fortsatt veldig fornøyd av det Det var jo når jeg spilte Doom Og så Doom 2 var det vel Og så ja. Fant jeg inne i liksom, mappene til spillet Så fant jeg alle lydene i spillet ja. Sånn at Så sto det sånn for eksempel 599.vav da for eksempel Så ja. Hørte jeg på den Og så var det sånn Og da skjønte jeg Ok, det hopp Så da spilte jeg min egen med samme titel Så skrev jeg bare sånn Hopp Og så oh, ja. Og så når det var sånn Så sier jeg sånn Ava Det gjorde vondt Nei, gjorde det Så når jeg spilte spillet Så var det sånn Skudd Hopp Ava Det gjorde vondt Ava Det gjorde vondt Så da gjorde Så det var min stemme da I spillet Så det vel, Var ikke det litt imponerende da? Jo, herregud Du kjempeimponerende Du har ikke fortalt det før Nei Andreas Når hacket du sist? Når hacka jeg sist? Det må faktisk være det Farming Simulator-historien jeg kom med. Det det nærmeste jeg har vært, og hacke noe sånn... Sikkert er det en sak med Assange, da? Ja, jeg hacka jo... Jeg har jobbet med Wikileaks. Ja, det var det greiene, men det kan vi ikke lov å snakke om. Nei. Vi jo på russisk jord, så jeg trygg her, i monsterkjelleren. Sist jeg hacka, så det var PES Pro Evolution Soccer i 2011, tror jeg det var. Da kunne du... De hadde jo ikke tilgang på alle draktene, fordi de var ikke sponset, sånn som FIFA var. Så da kunne man customise alle drakter. Så satt en som heter Paul Gjertsen Steinsvik og jeg, og customise de. På, med sånne hacks, og du fikk tilgang så du kunne klistre det på liksom drakten og sånn da Ok ja, Hold nølete, og gøy Hvis Stian hører det her, så kommer han til å komme litt på seg selv Ja, det vil jeg tro Rest in peace Som tar oss over til en avsluttende runde her Er det noen som har drivet med noe life hacks, med andre ord Cheats i det virkelige livet på en måte Ja, noe som gjør livet ditt enklere kan du si Jeg kan starte med å si at en life hack er for eksempel å kjøre bil med knærne Så kan du ha hendene fri Det jo også ulovlig da Ja, det altså ulovlig og ulovlig Ja nei, jeg pleier å skyte folk for å få penger Men altså, ulovlig og smålig, det gjør i hvert fall at Lyst på sex? Ha sex med noen uten at du vil? Nei, altså det
Jeg pleier altså, hvis jeg har liksom sinnet på farslysten, så går jeg bare en bardag og henter meg en unge. Ulovlig usvåvlig. Nei, men skal vi... Men, det er jo sånne kjære... Altså, hvis jeg vet at jeg skal lage en gryterett, for eksempel, så er det sånn, lag en porsjon til. Har du lunsj i morgen? Nei, men ok. Det er ikke life hack. Lag mye mat, så har du mat til flere dager. Jeg har en, som jeg pleier å bruke. Life hack, la meg bare, life hack på kjøkkenet er å stå og gjøre gryteretten med den ene hånda, mens du finner ut at du kan, du rekker akkurat med tåa liksom bort i oppvaskmaskinen, og kan åpne den og begynne å ta ut fra den. Jeg har en god hack. Hacken her som følger. Så dette blir bra. Hvordan synes dere selv det er å kutte opp en mango? Det er ganske stressant, for jeg vet aldri hvor den jævla steinen er. Og den har aldri formet likt. Nei, og det er ganske det. Forferdelig. Og så det å ta av det, får dere lett av det skallet, føler dere? Aldri. Ja, du gjør det? Ja, men jeg har en god metode for å gjøre det. Nei, ikke si det. Nei. Hvis du tar et vanlig kjøkkenglass, ja. Og så legger du enden av biten du skal... Du har først skjært av en bit, da. Ja. Tar du enden og putter det sånn at det skallet ligger på ene siden, og så legger trykket av liksom... Innekjøttet på innsiden, og så drar du på en måte bare skallet nedover, så følger den konturen av mangoen, der hvor mangoen og skallet ligger, og så glir bare skallet av, og plutselig så har du en hel mangobit uten skall. Hva gjør du med steinen da? Steinen skjærer du deg rundt da. Altså, dette må du legge ut en video av eller noe, ja. For dette skjønte jeg ikke av forklaringen din. Ok, si, ta, la oss bruke hodeskallen din som eksempel. Det er rundt som en mango. La oss si at jeg har skjært av nå. Jeg har skjært av rett over øynbindene dine. Ikke sant? Ja. Det er skjært av. Og skjært av tvert over over øra. Ja. Så nå har jeg liksom en halv hode. Mango. Så skal jeg fjerne liksom innmaten hjernen din da. Så da putter jeg liksom kanten av skallen din, den putter jeg på utsiden av glasset, ja. Mens der hvor skalle og hjerne i den lille glippa der på en måte, den passer jeg på å ha på innsiden av glasset. Og så drar jeg skallen din nedover, og da blir hjernen din liggende igjen nede i glasset. Hvor stort kjøkkenglass? Nei, så det funker faktisk best med, så hvis du, just, litt sånn, jo større jo bedre på en måte. Ja, altså et halvliters glass. Ja, hvis du har stjert det for utsted for eksempel, så er det perfekt. Ja, har man jo. Jeg hadde lifehack det opp mot deg. Hvis du mangler glass hjemme. Takk for applausen. Jeg har en lifehack. Lifehack, det er når jeg setter meg på do. Ja. Når jeg tar meg buksa, så har jeg ikke lyst til å ta opp redbytte bæsj. Så er jeg ikke så, og så er jeg ferdig. Nei, så, og så vasker jeg bare buksa. Så fy faen. Så har jeg tar av meg. Jeg åpner. Kjempebra. Jeg åpner opp beltet. Jeg går ikke med beltet. Da kan du bæsje raskere, for du har ikke noe belt å ta deg. Åh, det her. Kjempebra. Jeg spiser bare lakkerol, for det er alltid så løsavfører. Jeg tar da av meg, hva heter det? Ta buksa til over knærne, ja. Og så skyver jeg ned buksa sånn at mobilen kommer opp av lomma i samme bevegelse. Oi. Så at når jeg da sitter ferdig, så er mobilen allerede ut av lomma uten å ha brukt på en måte hendene nede i lomma. Ja, takk skal dere ha. Jeg har en annen lifehack også, som er inspirert av den reklamen. Så det er egentlig bare, det er noe jeg har lært da, men det handler bare om at jeg løfter knærne høyt når jeg bæsjer. Ja, det gjør at man bæsjer mye lettere. Jeg hadde også i min første leilighet, så hang jeg alltid jakka feil vei på krokene. Sånn, den var nå snakker lifehack. Ja, sånn at jeg da, når jeg gikk ut, så gikk jeg bare med ryggen inntil den, og liksom, zipp, så var jakka på. Akkurat som du har en høflig assistent som hjelper deg å ta på jakka. Ja. Min aller første lifehack var, for jeg hadde et rom, barnerommet mitt hjemme hos foreldrene mine, var sånn, når du gikk inn døra til rommet mitt, så hadde du da to rom med en skillevegg imellom, på en måte. En sånn lett vegg. Mm. Så det var ikke en dør da, fra det ytterste rom hvor døra er, til der hvor soverommet mitt, der hvor senga mi lå. Mm. Så man måtte liksom rundt hjørnet før man så meg. Så hvis jeg da enten tok meg en snus, eller et eller annet, eller gjorde noe annet, så man... en god gammel og stille, Jonas. Unnskyld, hvor gammel var du? Barnerommet ditt? Ja, man bodde vel på barnerommet frem til man ble 18, da, i hvert fall gjorde jeg. Ja, da er jeg med. Ja. For du flyttet, du fikk jo et ungdomsrom, du. Ja. Jeg flyttet når jeg var 15. Ja, det... Lifehack. Men da hadde jeg i hvert fall en parfyme som sto i vindueskarmen. Ja. Og fordi, hvis man har vært på rommet over en times tid, eller jeg vet ikke, tidsmessig, men så da glemte jeg om jeg hadde lukket døra eller ikke.
och man hörte när den dörren gick upp. Ja. Så min regel var att jag när jag gick in I rummet så välte alltså la jag vippa jag den ned som låg på langs den parfymen. Ja. Så när jag då låg I sängen och lurte på vad fan jag lukade då så jag kunde bara se på den parfymen så ja. Det har jeg. Smart. Så på vei ut så retter jeg alltid opp. Ja. Så per dags dato så har jeg en sånn forhold til parfymeflasker om de står oppreist eller ligger velta på siden. Okay. Ja. Så det vil jeg jo si en life hack. Du, Andreas, har du noen life hacks? Du, jeg har jo en... Ja, jeg vil si det en life hack. Jeg kombinerer dataspilling med tv-serieseing. Ja. Jeg har funnet en veldig smart måte å gjøre det på. Så jeg så ligger på Mac'en, eller sitter på Mac'en og spiller. Men så ser på tv-serier. Fordi det viktige man må vite at 80% av tv-serieepisodene ja. Jo interessant. Det som 20% som viktig å få med seg. Og så får man med seg litt sånn innimellom når det sånn load screen eller et eller annet sånt. Men jeg skjønte ikke, du, altså, hacken var at du sitter på Mac'en og ser på serier? Nei, nei. Jeg sitter på Mac'en og spiller. Men som ser på tv-serier. Så jeg begge tingene samtidig. Det, ok, ikke det bare 2017 da? Altså, Nei, men jeg har trent meg I å liksom ha fokus I midten, så jeg ser begge tingene samtidig. For det sånn second screen opplegg, det jo veldig vanlig det. Folk gjør det hele tiden. Ok, Olli kom nettopp med at han kjørte bil med knærne. Jeg mener, dette I hvert fall ingen som dør av det. Så en lifehack til. Ja, får høre. Hvis du oppdager noen sånn uregelmessigheter på kroppen, sånn vorter eller noe sånt, ja. Ikke gå til legen, finn en eller annen skarp kniv hjemme og bare skjær deg selv. Lifehack. Life is fact. Nei, men nå har jeg lifehack. Eller, det kan velge om det lifehack eller om det bare god stemning. Der, ja, men det hvis du tar... Hvis du lei av ketchup Ta en tomater Ta noe mayo Og en sånn chilisaus og lag chili mayo Og med det så tror jeg vi ferdige for I dag Med både live og lifehacks ja, En lifehack til okay, greit. Hvis du har lyst på smaken av metze Sånn der palestinsk mat som ofte kjempegodt Men ganske dyrt ja. Ta noe gresk yoghurt Ta noe hvitløk, ta noe krydder, ta noe greier. Altså, har du det, sikkert? Jeg har et siste lifehack. Jeg får høre. Hvis du er søndag, du fysen på noe salt, for du kanskje har vært på fylla før. Kjøp noe på stedskull, liksom. Nei, ta knyttneven din, og der I deg selv, hardt I nesa, og så bare slurper du deg neseblodet, så det nesten du må spise på stedskull. Men, hjernom, jeg har en lifehack, faktisk. Ja. Hvis det påske, da. Ja. Og du har gått glipp av ølsalget ja. Bestill bare fra kolinalt.no De har jo ølsalg hele tiden Nei, det kan du ikke Det kan du ikke Det kan du ikke faktisk det Kan man ikke? Nei, selvfølgelig kan du ikke det Kan man vel? Nei, de faktisk... selger jo ikke utenfor åpningstider Det ikke sånn at de bare Plutselig kan de bare selge øl når de vil Og så hvis du bestiller fra kolinalt Men hvis du bestiller på lang torsdag Kjærtorsdag ja, du... Med levering til søndag Det det som det? Alle andre Nei. Som posten og sånt De leverer da når neste virkedag liksom ja, Men kolinalt leverer jo gjennom påsken Ja, men de leverer ikke alkohol Men for også hvis de hadde gjort det For en felles kollega som heter Mats Holm Hansen Som også har vært I podcasten ja. Fortalte Zelda-kongen Rip, ja Han fortalte at han har bestilt øl fra kolonial.no Og så har de kommet på en lørdag Sånn 5 over 6 Og da har de hatt med ølen Og så har de sånn Ja, nei, den kan du ikke få Fordi at de har kommet for sent Så de har ikke lov til å gi deg ølen etter 6 Du har betalt for den, jo Ja, du har ikke lov til å få den Vet du hva da, de kline Lifehack Hvis du bare kolonial nekter å gi fra deg pilsen som du skal ha For du har lyst til å drikke Slurpegongen Simen, Peppesimen der Som bare Så da det knust trynet til kolonialfyren Nei, men jeg sier Staceman har jo lifehack I deg Han kan bare boke inn deg I stedet for Da det god Da det ikke god stemning Jeg skal spille konsert jo Hele måned Seks pizza og en ny kjørn av pizza Men lifehack Jeg sier som Oli Best lifehacken Bare Hvis man bare Bare begynner bæsj, og så tar du og går mens jeg bare til do. Lifehack, hvis du har lyst til å komme inn gratis på alle rustreff noensinne, vær litt tjukk da, og bli antatt for å være stedsmann, da kommer du inn. Ja. Med det. Lifehack, hvis du ikke har tid til å henge med vennene dine, og ikke har tid til å spille, lag en podcast med det samspill, og så kan du gjøre de to tingene samtidig. Og I tillegg, en god annen god lifehack, hvis du ikke kjendis enda, men bare blir kalt kjendisniva, Så blir du gradvis, sakte men sikkert, I løpet av bare 2 år, ja. Så blir du kjendis. Bare bli en podcast og kjør det. Ok, nå må vi stoppe. Nå må vi stoppe. Det var det vi hadde for I dag. Simen, Stian og Mats, Mikkel. En siste. Hvis du har en sang på hjernen, og denne her helt reell. Hvis du har en sang på hjernen. Ja. Så syng og avslutt sangen så stort og grandiost som overhovedet mulig, med pauker og alt mulig.
Og så begynner å synge på en ny sang rett etterpå Og sangen borte Men, altså, jeg må sånn I tell you what I want, what I want I tell you what I want, what I really, really Really want. Boom, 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 boom Våpnen Gangnam Style Og da blir det borte, jeg lover Shit Jeg skjønte ikke hva som blir borte Våpnen Gangnam Style Dum, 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 dum Show me the meaning of being Bam, bam, bam Men det funker, okay, for meg i hvert fall Nå blir vi Ringenes Herre, siste film Vi slutter aldri, vi nødt til å slutte Takk for oss Takk for det, brøst, ha det Samspill. Monster.